hørtes ikke så veldig vanskelig ut. Nei. Nei, han sa det stav og sånn, ja. Mm. At det skal mindre væske til på grunn av at det, der, det var ikke det han sa? Ja, jo, det, det ikke ikke potetmos, stivelse. Det puré. Ja, ja den har ikke lyst til så mye væske. Men jordskokk, det det jo, vi har bare hatt det en gang, det. Puré altså? Jordskokkpuré? Eller har du bare hatt? Nei, jeg har ikke laget puré. Bare lagt kokt og så spist? Du brukte ovnfattet for suppe. Ja, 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 vel, ok. Mm. Vi hadde jo litt sånn suppe en gang. Ja. På fengselet. Ja. Ja. Takk. Gleder oss. Vill du gå? Okej. Lisa, ja, se. Det var det jeg tenkte høre si Lisa. Lisa, hun jobber I Rema. Det en fin stemme som bor I Rema. Nei, hun heter Lisa også. Hun bakker. Jeg skal si til nesten jeg får Rema at hun er god kakedåler. På Cecilia. Får Rema på? På Vik, hun jobber der. Men hun bor på Selve. Uba. Nej. Det var det sista på kakan du var? Ikke på selte. Nej. Har du nu? Ja väl. Det var det sista. Och på svensk. Jag bakade så dom köpte det någon annan Det var det sista. Ja, det är så länge sedan. Nej, det är det. Hello guys, kain kami ng cake. Hello Leslo, how are you? Ja, det jo edit I hvert fall vi må dele den. Det bare, det løk på kaka? Det bare, så tuller du, tenkte jeg. Lars, lo edit ratten. Det Hva det? Edit ratten. Det 16. Det 16, ok. Bare ta dere en hver. Først. Det var filippinsk kake. Nå skal jeg hente noe kniv. Ja, det kniv her, ja. Skjeva? Ja, ja. Du har du tok ikke? Det beste skjev, kanskje, hvis nå vi slenger det. Semet? Dere må smake også filippins. Vi bare ikke bare ungarn. Vi kan smake. Da, hva vil du smake? Ja, vi skal prøve. Vi skal smake. Hei, det Iva og Nida. Og Loida. Da, vi får kaj. Sa henne på hjertet. Legge her, eller? Obikake. Det 20 centimeter, så. Det nok, det nok 16. Har du ikke det? Jo, jeg det filippinsk kake. Erik spurte, det løk oppe på kaken? Det filippinsk kake. Yes. Erik spurte, det løk oppe på kaken? Hva det? Løk, ja, løk. Vær så god. Kokos. Ja, ja. Og kokos. Og det sånn makapuno? Det til meg. Det sjukt kake. Nei, det sånn. Her.
Jeg har heller ikke skjedd. Jeg tror ingen som har skjedd. Ingen har skjedd her igjen. Skal vi se. Men ikke en hint har skjedd. Her er Olivia. Tusen takk. Det bare, da kommer du på bildet, du. Du gjør det sånn. En gang. Det går bra, Erik. Du må smake den filippinske. Hei, Erik. Erik, det ikke løk opp på kappa. Så da setter jeg bare det her. Dere må gi beskjed hvis det er godkjent. Skal jeg hente til deg? Bare litt rå jordskopp. Vi skal til det med i morgen. Nei, i morgen blir det bare jordskopp. Da må vi grave opp noe jordskopp. Men mamma, det var fin kake da. Ja, det var filippinsk. Bare nybyttet inn der i vår. Det var filippinsk i vann. Er det med macapuno igjen? Yes. Det var god. Ja. At det ikke var noe bygg. Nei, bare billigen på 150 igjen. Og man kan jo... 450. Har du bestilt i butikk, eller har du sånn noen kjønner? Ja, en privat. Åja, ja vel. Hvem da? Lisa. Lisa? Lisa. Det var det jeg tenkte. Det var Lisa. Det var Lisa. Det er sånn, det er, vi har sånn rått, ikke potet, men det er obi, vi kaller det obi. Hun heter Lisa også. Jeg skal si til nesten gang Parema at hun kaker dårlig. Cecilia. Parema på? På Vik, hun jobber der, men hun bor på Selte. Iba. Din siste kake jeg har bakt, da det var 16 år. Det er det siste går på tappa. Ja, ja. Hva sier du, Nils? Da du var 16 år. Hva sa du? Den siste jeg bakte kake, det var 16 år. Da dere var 16 år. Det var den siste. Ja, det er ikke så lenge siden. Ja, men jeg vil ikke bakke mer. Det er ikke det. Det er